du skal ikke slå ihjel. Det er jo et bud som de fleste synes det er helt uproblematisk, fordi vi går ikke rundt og dreper folk, gjør vi vel? Ikke sant? Sånn at det tenker folk gjerne ikke så veldig mye over, og synes at, ikke sant? Og så er det da selvfølgelig, men det gjelder jo selvfølgelig ikke overfor dyr og mygg og maur og så videre, ikke sant? Der gjør vi liksom, det feier vi liksom litt under teppet, sånn at det er jo liksom, vi skal ikke drepe våre medmennesker, ikke sant? Og så når det da er krig, så er det da visse unntak fra den regelen, men sånn i hovedsak, så vil de fleste føle at dette er et bud som er veldig lett å praktisere, fordi vi er jo ikke mordere, er vi vel. Jeg tror at det er en veldig overfladisk tolkning av det budet. Jeg tror det er mye, mye mer til det budet, og jeg tror at dette er rent faktisk det viktigste budet alle sammen. Og så her skifter vi gir på den måten at vi nå nærmer oss det som er de universelle budene, det vil si at dette er noe som du ikke trenger en religion for å fortelle folk, det er på en måte helt opplagt. Fordi der er ingen som liker å bli drept, enkelt og greit, sant? Og heller de neste budene også, altså stjele, lyve og så videre, det er det heller ingen som liker å bli bestjålt eller løye til, og så videre. Så derfor så er dette universelle bud, og det er ikke sånn at hvis disse budene ikke hadde vært, ja, så hadde folk drept i øst og vest og stålet og løye og så videre, for de hadde jo ikke hørt om disse budene, hadde de vel. Så, jeg tror jo det at dette å slå ihjel, det skal tolkes i en mye mer utvidet sammenheng. Det betyr ikke rett og slett bare å drepe noen, men det betyr å påføre andre eller deg selv skade. Det er det et budet skal bety. Så det vil si at du skal ikke utøve skade. Du skal ikke være voldelig, sant? I tanker, ord og handlinger. Og da blir det et veldig, veldig mye mer omfattende bud. Og da blir det snarere spørsmål om å reflektere over hvor mye eller hvor lite skade påfører du deg selv eller omgivelsene og andre i den måten som vi lever på. Så det er klart det, ikke sant? Altså, bare det ved å spise kjøtt, ja, så påfører du skade. Det indirekte som medfører det på lidelse for dyrene. Men også på mange mye mer subtile plan, ikke sant? Altså når du da kritiserer andre, eller du rakker ned på noen, eller du er på en måte arrogant og så videre. Så det er også en måte på en måte å skape dårlig stemning, dårlig energi og så videre, og en måte å skade på. Ikke sant? Så videre, ikke sant? Og selvskading, ikke sant? Nå snakker jeg her om å sitte med barberblader og kutte seg selv opp, ikke sant? Men altså, det er masse selvdestruktive handlinger som å drepe hjerneceller ved å drikke for mye alkohol eller røyke sigaretter, ikke sant? Som da er definitivt helseskadelig, sant? Så der er det masse sånn selvdestruktive handlinger som rent faktisk gjør, som er rent faktisk kommet i denne kategorien av å utøve skade og vold. Så på denne måten, så grunnen til at dette blir det viktigste budet alle sammen, er fordi at dette er grunnen alt du trenger. Fordi dette budet egentlig tar hånd om alle de andre. Fordi at hvis du ikke skal skade, ja, så lyger du ikke. Det å lyge, det er også en måte å påføre skade. Og det å stjele er også en måte å påføre skade. Så hvis du da skal på en måte bare nøye deg med et bud, så ha det, ikke sant? Altså, ikke skade. Og, i yoga så finnes det også noen bud, og disse budene i yoga, de blir formulert positivt. I stedet for at alle budene sier at du skal ikke gjøre ditt og datt, ikke sant? Så i yoga så heter dette budet ahimsa, som betyr å kultivere fred. Og det gir også en positiv virkning hvis det er at du praktiserer ikke skade, eller du praktiserer fred. Og det er på mange måter innenfor yoga, så er det en teknikk i den forstand at yogier i gamle dager, de kunne sitte ute i jungelen og meditere. Men det kunne de kun gjøre hvis det er at de hadde kultivert tilstrekkelig fred. Fordi da ville de ville dyrene ikke spise dem og angripe dem. Men hvis det er at de på en måte hadde denne formen for skjult aggresjon og skjult voldelighet og frykt og så videre, som da de hadde som den vibrasjonen i seg, så kunne de bli mer utsatt for ville dyr.
Så det er på en måte noe av den positive effekten av å kultivere fred. Ja, så vil du tiltrekke deg og fred. Så på den måten så blir på en måte disse etiske grunnreglene her, det blir også rent faktisk en teknikk. Altså det blir også en måte å styrke din egen positive energi ved å på en måte kultivere det motsatte av nettopp det som er på en måte vold, og det å på en måte utøve skade på subtilt plan og mer på et tydelig plan. Så her er det jo sånn at det er mange som nettopp avstår fra å spise kjøtt, for eksempel, fordi de av etiske grunner. Sant? Det kan godt være at det er sunt for de å spise kjøtt, at det er næringsrikt og godt for kroppen og så videre. Men altså, for noen så er det sånn at dyrenes på en måte ved og vel betyr mer, og at de villig gjør det hva skal du si, offeret da, ved at de da velger vegetarisk mat. Andre velger vegetarisk mat, fordi de synes det er på en måte det er kjekkere og lettere, og det fremmer spesielt klar tenkning, og det er en av grunnene til at yoga blant annet går varmt inn for vegetarisk mat. Ok, så det er på en måte det sjette budet, og det får på en måte vanligvis omtale seg som det femte budet, fordi at det er kluss i tallrekken her, i og med at de tok ut bud nummer to. Så dette blir da det sjette budet, som er altså du skal ikke slå ihjel, men altså det bør omskrives til å hette du skal ikke skade, og da blir det et mye, mye mer omfattende bud og verd å reflektere over, og at du da må på en måte reflektere over hvor mye eller lite skade påfører deg selv og andre omgivelsene i måten vi lever på, og hvordan kan du da redusere det, og hvordan kan du også kultivere mer fredelighet i ditt liv og tenkemåte og måten du fungerer på i verden.